Hola amigos, og velkommen til forsøk på enda en interessant vandring i Mérida. Men det er ikke så lett å få det til, for vi har jo vært overalt. Skal dere se hvor vi er henne nå? Ja, det går så vidt an å skimte av bobilen vår i bildet der. Nå skal vi oppover. Egentlig langt oppover. Forbi mye vi har filmet. Så jeg tror ikke vi filmer så veldig mye på veien. Vi får se egentlig hva vi ser. Vi tenkte på litt trespassing i dag, hvis det passer seg sånn. På veien oppover går vi forbi et sted som vi ikke liker. Og jeg må si at jeg har personlig erfaring. Jeg hadde naboer som var fanget i den dritten der, som heter Jehovas vitner. Og de har etablert seg her. Så dette er virkelig uønsket i Mérida. Og du må fortelle det paradoksale. Jehovas vitner har alltid vært mot internett og sånne ting, mens Jehovas vitner org. Ja, det er jo fantastisk. De har alltid anbefalt medlemmene sine til å gå på internett, men her er det internettadressen. Her er det jw.org. Hvorfor ikke ES? Det er greit nok med religionsfrihet, men dette her er egentlig noe helt annet. Det er ikke en religion, det er maktmisbruk, hedenskap. Det er, ja, nå ser dere at det er åpent. Nei, dette her er rett og slett veldig, veldig lite velkommen til Mérida. Ja, Rikets sal til Jehovas vitner ligger rett bakom de bygningene der. Og rett rundt hjørnet der ligger det en bar som er veldig bra. Så frister over evnen nå, men vi skal nå holde oss klar den da. For vi skal lage videoblogg. Vi skal ikke lage videoblogg fra dette, men jeg må jo nesten ta det med. Monumentet ved finanskrisen. Ja, som jeg har tidligere vist, så er det ikke bare veldig lett. Det står nesten åpent. Usikre. Veldig farlig for barnet å ta seg inn og leke her da. Så det er nesten ikke snakk om trespassing når det står så åpent. Det blir jo nesten invitert det. Men det har vi sett på før. Det vil i hvert fall være veldig feil å si at dette er et av Méridas beste strøk. Det er det ikke. Denne blokkbebyggelsen er jo heller ikke akkurat noe sånn helt fantastisk. Som dere ser, så er det en leilighet til salgs der, hvis noen skulle være interessert. Den er ganske nær der så akvedukten starter. Det ligger bare rett bakom trærene her. Nei, de blokkene har ikke verdens fineste utsikt. Det ble lovet at det skulle lages en park her. Og lenge hadde de bannere på balkongene, hvor de demonstrerte for at nå må parken bli realisert. Men det er mange år siden de ga opp den kampen. Ja, her er jo da starten på akvedukten, men det har jo vist så mange ganger at jeg tror ikke vi dveler med det. Så bare vi kommer oss videre oppover her. Og forbi kirkegården i alle fall. Ja, den baren var det ingenting å utsette på. Til og med om jeg en gang i tiden skal våge meg på smaker på kaffe igjen, men det er jo veldig få plasser det går an å drikke kaffe i Spania.
Ja, her er helsesenter Nord. Der skal jeg ikke nå. Vi skal videre oppover. Enda lengre nord. Rett opp forbi denne bebyggelsen som består av blokker der, som ikke ser seg helt på trynet ut. Tror jeg kanskje du finner verdens styggeste vanntårn, er det noe der omkring. Det skal vel vanskelig gjøres å gjøre det verre enn dette. Altså, ingen arkitekt overhovedet, bare en klosse. Hvordan i all verden fant de på å sette opp dette i sin tid? Det er klart at det har tilgangen til drikkevatten er veldig viktig, men det er jo måte på hvor stygt det kan gjøres. På andre siden av rundkjøringen ligger der et nedlagt pensjonat, hotell, noe sånt. Der tenkte jeg at vi skulle trespasse litt. Ja, her ser dere nærmest et par klassiske monumenter. En sånn prangende reklameskilter som forteller at her skal det bygges ut veldig, veldig mange fine nye boligblokker. Ja, reklameskiltene står der ennå. Ja, der er gamle krokamser, de lå jo der. Så er jo rundkjøringen på toppen av byen. Og så er denne her nedlagte tomten som... Det kunne jo blitt så bra med så enkle midler. Rett bakom trærne der. Der skal vi trespasse nå. Men nå må jeg si, jeg begynner å bli trøtt. Endre begynner å bli trøtt. Vi har rett og slett bare lyst til å finne en plass å overnatte. Ta kvelden. Og her er et av de bedre stedene. Jeg fant det på en, skal vi si, ikke helt oppdaterte nettside. At det var et av de... De har jo blitt anbefalt en plass nå. Ja. De sier at dette er ganske kul plass. Skal være en av de beste. Hostelleria Los Milagros. Ja, det er jo bra greier. Det er at det stod seg vende på tøsken og gått tegn. Nei, men vi kan jo kjøpe det. Så kan vi overnatte etterpå. Det kan vi sikkert. Dette her var jo ganske interessant, Endre, var det ikke det da? Det ser bra ut. Ja. Skal ikke vi gå inn og se hvordan ser det ut, om det er noe vi har lyst til å kjøpe? Kjøpe? Jo, kanskje da. I hvert fall palmer, det er positivt. Ja, kanskje dette er noe vi skal plassere pengene på. Jeg tror vi skal gå rundt og se litt på dette. Så hvis Endre kan starte sitt opptak nå, så legger vi han ned i hjørnet der, og så går vi hver sin vei, og så ser vi på dette her fantastiske investeringsobjektet. For ja, her er det mye å få for pengene. Dere så jo det at det sto at det var til salgs. Så vær oppmerksom på en ting, at hvis du ringer til disse menneskene, så kan de få hjerteinfarkt. Ja, for dette, jeg tror ikke de forventer at noen skal ringe. Der er litt sånn tagging. Jeg vil ikke gå så langt som å kalle det for gatekunst, graffiti eller noe sånt. Jeg synes dette er mer tagging.
Det er ikke så enormt bra. Taget. Det er ikke så mye bra å si om taget. Å ta et tak for å få det taket til å bli et bra tak. Hva er det som ligger her? Er det et helt tak? Kanskje en hel etasje som ramler ned? Så... Ja, her har faktisk tilsynelaten hele etasjen over rett og slett ramlet ned. Nå ser vi ikke samme ting her, egentlig. Baksiden, ja. Tiden mot ikke at det er noe ting. Ok. Ja, vel. Aha! En annen etasje. Ja, her er vi jo i baren. Ja. Prosjekt, det må komme opp i andre etasjen. Så hvor er trappene? Hvor er trappene? Endre er på jakt i seg trapper. Og jeg vil gjerne ha hatt meg en syger. Hva er trapper det? Ja, du kan så si, Endre. Helsingstrik. Hvor er trappene opp til andre etasje? Tror du det er det som ligger i en haug her? Kan godt være, Arvi. Kom og se her inne, ligger det en helvete som heter. Ja, jeg så det. Det var en svære haug som lå der. Så jo veldig rart ut. Jeg lurer på om det kan være trappen opp til annen etasje. Ja, det er merkelig det der, altså. En annen side. Det er ikke noe trappehus heller, altså. Nei, det er ikke det. Nei. Toalette. Ja. Jeg sikker å være oppe i andre etasje siste gang jeg var med. Ja, jeg mener at jeg har sett bilder du har tatt i fra andre etasje. Ah, jeg funker, Arjen. Hva? Jeg fant det. Du fant trappene? Aha. Rett med siden av heisen. Der er heisen. Ikke lagt noen store ulykker her, Morten. Hæ? Det smalt sånn at det har tusen sår. Hva er det her inne? Stor ulykker. Kom igjen, jeg skal vise deg en crazy ting, så. Ja. Kom og se litt sånn. Jeg går litt tilbake igjen. Kommer du nå? Ja, ja. Se på den trappen fast nå. Så kommer du inn her. Så går du inn, og så ser du en madrass. Så faen er det så. Det er noen som sover der inne. Jeg ser sånn ut. Ja, ja. Til og med garderobeskap. Litt høyere skatt enn noe. Det var ikke så mye i det garderobeskapet da. Det sitter noen og står der. I hvert fall en fin plass jeg flytter i snuken kommer. Ja, nei. Jeg tror salgsverdien på selve... Se, du har et eget toalett til og med. Ja. Eget toalett. Saksverdien på selve bygningen er jo, mildt sagt, temmelig redusert, da. Her er det igjen. All kopper og stjert, og det rød og rødt ut. Standard. Jeg tror ikke det er så mye annet til å gjøre når dere ned. Jeg tror det har vært sånn ting. Hele dritt. Jeg tror det har vært en forvandret til. Igjen, alt sin badekar, alle kommer revet ut, alle må revet ut. Ja. Igjen den jævlig madrassen sin igjen. Nei, jeg ser. Skal jeg fortelle en ting? Jeg tror ikke det var de som lot madrassen være den. Nei, det må være noen som... Altså, hvis jeg hadde vært ude og ligger, så hadde det sikkert vært greit nok å ligge her. Ikke verdens verste utsikt. Nei. Ikke verdens beste, eller? Skal du så være? Nei. Nei, det er litt interessant fordi de plyndret det for det mest interessante. Plyndret for alle verdier, og så ser det ut som det er noe som overnatter her allikevel. Samme opplegg er det, vel? Men se hvor den tassen står. Det er helt viktig av det rommet. Ser han jo der. Ah.
Alt er likt. Kan du se? Så er det kult. Se der nede. Yes. Toalett med bidé. Ja. Er det noen som har lyst til å ta det? Ja, ikke verst. Det er ikke verst. Sammen med oss. Du kan i hvert fall ikke få et toalett i øvr, så det kan aldri bli et rusk. Går du ikke noen stor overraskelse her, eller? Ikke noe adress her, men nå. Ok, skal vi se her da. Oi, se her, Farid. Her er det lux-suiten, sikkert. Se, det er trapp opp til nå. Ja. Se her er det til med... Oi, oh, satan, se på det her. Tiltak. Ja. Jeg håper du har gjort et kontinuerlig opptak nå. Jeg håper ikke du trenger å ta fad der inne. Nei. For jeg synes jeg hørte sånn startlyd fra telefonen din. Men da blir det vanskelig å synkronisere i tilfellet. Hva faen ligger denne her inne der for? Nei, det går veldig. Satser på det. Jakk. Jakk, ja. Disgusting. Ja. Hvor mange minutter er du oppe i? 7.33, sier du smøk. 7.23? Ja, men det kan godt stemme, for jeg startet litt før deg. Så du merker det var trapp opp til luksusavdelingen her? Ja, jeg så det. Jeg bare tenker på når vi skal prøve å synkronisere dette. Jeg så langt det kan se ut. Det blir jo enormt komplisert. Det blir en sånn adventure and modern recording. Skal vi se hvordan dette går da? Ja, jeg kan si, jeg filmer nettopp det, men hvis du går jo der så, nå skal vi selvfølgelig ta bakgrunnsbilder av det. Nei, jeg har ikke lyst til å gå ut da. Nei. Dette er det neste hotellet jeg noensinne har vært på, hva sier du da, Arie? Ja, for det er mest ledende, men så er det jo heller ikke åpent, altså. Det er jo litt til. Skal vi si, tilgifte for det. Ja, ikke noe særlig. For hadde det vært åpent, så hadde det jo... Selv om jeg har skap og greier. Jeg er ikke helt på det. Vet du, Endre? Jeg begynner å få nok av dette her... Hva sier du? Jeg begynner å få nok av dette her hotellbygget. Jeg har lyst til å gå ned den farlige trappen her. Har du kunnet se litt på ned? La meg filme, la meg filme hvis du faller den. Åh, hjelp! Det må gå litt fortere da. Ja. Du faller ikke i denne hastigheten. Dette er det meg og Endre har tenkt å investere alle våre sparepenger på. Er den god, eller er det en dårlig idé? Det vil si totalt 23 000 kroner, altså. Har vi så mye? Det er det vi tenkte å investere her, i hvert fall. Jeg trodde ikke vi hadde så mye. Du må litt rent oversette, bare. Jeg trodde det var mer enn 23 000 kroner. Hør, jeg sagt det før vi har hatt et par tusen kroner til overhus. Å ja, ja, du regner med de, ja. Men da har vi jo brukt opp hele regn i deg i kanten. Vi kan jo ikke det. Jeg tror. Vi kan ikke. Det er seriøst. We cannot ride out a rainy day account. Jeg sier det igjen. Gardiner, litt maling, så kommer det til å se kanonkult ut. Ja, ja. Men jeg vil også si blomster. Og med de kloke... Blomster er ganske viktig her, altså. Gardiner er mye viktigere. Nei, blomster er veldig viktig. Og med de kloke årene så avslutter jeg. Ja. Ja, men da får vi jo bare avslutte. Vi lurer på hvor store synkroniseringsproblemer det ble med lyden der, da. Ja, vi får se. Nei, jeg er ikke skiklet meg. La meg nå komme ut og få tatt et bilde av fasaden her, sånn. At folk vet... Hvor vi har vært. Et hus som altså er til salgs. Hvis du er interessert i å kjøpe hos Dahl Milagros, så ringer du bare Spania
619-199 614. Men vær obs på at du må advare dem, sånn at de ikke får hjerteinfarkt. Ja, Hotell Milagros. Ja, Mirakelhotellet. Det er regelrett Mirakelhotellet. Skal vi se at nå kommer dagens vlogg. Ja, da var vi hjemme igjen. Og det viser seg at Knut har sendt en kjekke video. Så før vi ser på dagens værrapporter, så la vi se på Knuts video fra Santa Fe. Langt der vest ved Santa Fe. Thank you.
med sig av insikt och teknik. Den kommende videoen er som vanlig en kunstperformance. De som ikke forstår seg på performanceart får jo bare slutte å se på mine videoer. Ja, solnedgangen så jo veldig bra ut den. Årsaken til at han er så rød at det er fullt av Sahara-sanden. Extremadura, dime que tiene, que al conocerte me enamoré de ti. Nei, vi får vel se på morgenstemningen i dag, for dette var jo fra i går. De må legge seg tidlig for å få litt ekstra timer søvn. Det funker jo ikke. I stedet for å få en ekstra timer søvn, så våkner midt på natten i stedet for. Og det var i hvert fall ikke hensikten. Ikke på noen måte. Åh, det var noe flaksomt. Det er plagsomt å sove dårlig. Våkne midt på natten. Ligge i sengen og tenke over livet. Tenke over den radiostasjonen vi ikke driver, og tenke over den TV-stasjonen vi ble frasvindlet. Altså, tenke på min suksess som redaktør for både radio og TV. Og tenker du min suksess som YouTuber? Ja, da blir du i hvert fall deprimert hvis du aldri var det før. Ja, jeg får håpe at dette blir en ok dag. Og at morgendepresjoner går over etter hvert. Er det grusomt å ligge i sengen uten å få sove? Tenker jo noe livet. Det er så deprimerende.
God morgen, herre vær fra Sandegel. Ja, sløret ligger over hver morgen. Jeg fukte inn litt uværsvart for noen dager siden. Da blir det dessverre sånn. Men i dag så blir det, ja, det skal bli full sol. Det skal det, ikke en eneste sky. Men gradstokken går jo ned. Den er på 25 grader. Det blir 25 i dag. Og nattemperaturen ligger på 21, så den er jo stabil. Ellers så vinden kommer ikke på ca. 2 meter i sekunden. Solå, den har tenkt seg å legge seg 5-8 i kveld. Jeg spurte om hun får lov til det, så jeg sa ja til det. I morgen så kommer været fra, ja, på Kåker. Stranden, ha en riktig god dag. Ja, du må ha en riktig god tur til Norge da, Ove. Merkelig tid å reise til Norge på. Det har ikke blitt så kaldt i Spania, det er noe enda kaldere i Norge. Så jo nettopp i introen her temperaturkartet over Sør-Norge. Det ser noe ganske kaldt ut da i forhold til her i Mérida. Ja, jeg går samme runden som jeg pleide å gjøre for å få en god treningsøkt som morgentur på klokka mi, selv om jeg ikke har klokke. Det er jo den runden over bruen og rundt akvedukten. Det blir jo bra værbilder, og jeg forbrenner jo like mye kalorier, men det er veldig irriterende ikke å få det registrert på en Apple Watch, altså. Ja, det blir ikke så veldig varmt i Mérida i dag, men det skal bli varmt nok til å kunne gå en tur. Forhåpentligvis få lagt en videoblogg. Jeg fikk jo ikke det i går. Det var litt små gufsent i går, så det ble aldri til at vi kom oss ut på noen tur. Men kanskje i dag, da er det i hvert fall helt vindstille. Og relativt skyfritt, så da blir jo temperaturen ikke så verst alt i alt. Ja, jeg tror nok gjerne må vente et par timer før vi kan gå tur. Det er litt vel kjølig til det nå da, men sånn rundt middagstider eller noe sånt i 12-tider burde det vel ha blitt en ok temperatur, tenker jeg. Ja, jeg står her og prøver meg på litt trainspotting igjen. Men nei, det var ikke et tog. Jeg synes jeg hørte rumlingen av en sånn dieselmotor, men nei, det var jo ikke det. Skal alltid ha togeflaks, jeg vet du. Jeg pleier å ta en sånn 10 minutter i området her. Og hvis det ikke har kommet noe tog på de 10 minutterne, så pleier jeg å gi opp og gå. Og det er sannelig ikke ofte at jeg får oppleve å få med et tog. Det hører definitivt til unntagene. Mange ganger så kommer det et tog når jeg har kommet i andre enden av den Romerbroen der. Det er jo typisk. Jeg synes nesten jeg hørte en togfløyte, men den kom jo oppe fra byen den, så det kan jo ikke stemme. Det går noe forferdelig lite tog på den toglinjen der i det hele tatt da. Noe som de har lovet skal forandres når den blir elektrifisert. Ja, for i dag så kan du ikke ta toget frem og tilbake til Badaross. Jo, du kan. Du kan ta det frem tidlig på morgenen. Så må vi være der hele dagen ut på kvelden, da kan du ta toget tilbake.
Så du kan ikke ta toget til Baderos for å gjøre et ærend. Du kan ta toget til Baderos for å være der hele dagen. Og de fleste vil jo ikke være der hele dagen. Se her på T-skjorten på han som kommer gående der. Oslo står det på han. Det så jo veldig spesielt ut. Oslo. I går så lagde jeg ingen videoblogg. Det har man altså tenkt å prøve å gjøre i dag. Men det er jo i stedet for. Jeg tok de opptagene fra Prosepinaen. Så fjernet jeg alle kommentarer, og så klippte jeg den litt ned i lengde. Så la jeg på bare musikk, og så lastet jeg den opp til den Facebook-siden uansett. Og den har jo blitt litt suksess da. Han har ikke fått tusenvis av visninger, men har i hvert fall kommet opp i en 1200-1300 nå på et døgn. Så det er jo egentlig ikke noe å klage på det. Skal vi ikke bare se den helt til slutt? Så får dere ha en riktig, riktig god torsdag alle sammen. Nå kommer langtidsprognosene for Merida. Ja, jeg må nesten bare legge til en liten gladmelding først, så jeg fikk på veien tilbake. Norges Bank øker styringsrenten. Det er jo hurra, hurra, hurra. Jeg skal vel ikke si at jeg er for terror, men sammen med det som nettopp skjedde i Arabia, og at Norge øker renten, er det jo håp for oss også når det gjelder kronekursen. Så det var en god melding å få. Norges Bank øker renten. Hurra!
Ja, det er jo allerede en tapt sag. Det heter jo fra gammelt av, sånn på korrekt norsk, en ku, flerne kyr. Men av en eller annen merkelig grunn så har språkrådet godtatt formen kuer, som jo skurrer i øret til enhver normale nordmann. Skulle jeg tro da? Jeg vet ikke helt, for det er til og med nyhetsoppleserne på NRK sier kuer nå. Jeg lurer på hva de har tenkt å si gåser. En gås, flere gåser. Nei, jeg synes vi må holde på språket. Jeg vil aldri kjøpe et kjøkken av en som selger kjøkken. Altså, ikke sant? Du må holde på språket. Å gå på kino, det vet jeg ikke engang hva jeg vil si. Men altså, ikke la det gå så langt at det blir en gås, flere gåser. Det er en ku, flere kyr. Ikke sant? Vi må bruke kyr. Stå på det. Det heter kyr. Give it back.
if you don't have any art, you're pretty much lost.